så denne uka på Diversity så har vi 10 ting uke. Så da tenkte jeg at jeg bare skulle si 10 ting dere ikke visste om meg. Så da kan vi bare starte. Jeg har vært i over 15 land. Jeg elsker The Hunger Games. Jeg har møtt 14 av YouTube-vennene mine i virkeligheten. På rommet mitt så har jeg hengt opp Snapple-korket på veggen. Og jeg har i tillegg hengt opp et busskort på veggen, og jeg aner ikke hvorfor. Jeg går alltid med hårstrykk på hendene, sånn at jeg kan beskytte meg mot fare. Hvis det for eksempel kommer en tyv, så kan jeg bare... Jeg er helt sikker på at jeg kommer til å flytte til USA en gang i fremtiden. Jeg elsker å sove lenge om morgenene. Kan jo ikke det. Jeg hater trange rom, og jeg klarer kun å ta heise hvis det er speil i dem eller gjennomsiktig glass. Nummer 10, det er at jeg hater pære på den bortbrusene, helt seriøst. Det er bare... Da håper dere likte denne videoen her, så snakkes vi neste mandag. Ha det!